Tikjemperne Sergej Popovic og Ivan Nikitovic ble i 2013 utestengt fra all russisk idrett på livstid etter at de ble tatt i doping. Nå har de flyttet til Norge for å starte opp en ny dopingfri idrettskarriere. Vi tok jo hele pakka. Jeg fjeder igjen blåddoping, steroider, Marit Bjørgen, Zadman, medisin. Alt sammen. Nå er vi mer tilbake på nivå hvor vi var. Det var nesten. Det er helt umulig å ligge med tikamp i Russland, med mindre du driver med doping. Ja? Derfor flyttet vi til Norge, der ingen driver med den slags. Tøys i bajas. Jeg pleide å hoppe 7 meter. Ja? Det er litt pinlig, så hvis du kan fjerne fra reportasje, jeg blir veldig glad. Lengre bak, kom igjen. Tøy! Stopp! Jeg gjør det en til. Okay? Vi tar ikke med det. Nei. Vi klipper bort det. Jeg klipper bort det ikke, da. Ja! Hvorfor filmer dere ikke det? Han hoppet kjempebra! Hvorfor filmer dere ikke nå? Så si. Jeg har veldig stive brystvorter. Mm. Min er mindre stiv. Litt mindre. Filmer han? Filmer du? Det er privat. Det er privat øyeblikk. Det er privat øyeblikk. Hvorfor er dere med å filme hele tiden når vi er over? Filmer vi er bra! Jeg er 4 ganger over! Jeg reagerer på at dere alltid filmer når vi ikke klarer det. Jeg klarte 4 ganger over den nøyde. Vi skal se på det klippene her. Under opptaket av reportasjen reagerer Ivan og Sergej på hvordan de blir framstilt. Klovne musikk. Det står i manus. Klovne musikk. Vi skal være med og redigere innslaget. De krever å få være med inn i klipperommet og se resultatet. Der, her de klipper innslaget. Men hva? De bruker Macintosh. Så futuristisk design. We'll clip a new clip. Ivan og Sergej oppdager fort at det er vanskeligere enn de først trodde å sette sammen et innslag for TV. Jeg vil bare vi skal vite hvordan flytter et klipp foran et annet klipp. Hør på den tullemusikk. Jeg vil ha seriøs musikk som fades igjen. Mm. Og vi må finne en seriøs voiceover, hæ? Ja, vi finner voiserommet. Ivan og Sergej får etter hvert lyst til å voice innslaget selv. De kommer seg inn på voiserommet. Der Paul Gordon Nilsen står og bruker sin... Er det du som lager voiceover i det innslaget her? Det er vi som er voiser. Så kom jo! Ut med deg! Ut med deg! De to russerne drar etter hvert Paul Gordon ut av rommet. God dag. Dette er Ivan. Sergej her. Eto. Er den på? Er den på? Etter en uke har Sergej og Ivan lært seg klippeprogrammet Adobe Premiere. Og nå går de unna i klippen. Og etter 3 uker med iherdig klipping er det nye, mye mer realistisk innslag endelig ferdig. Kopier. Godt jobbet. Veldig bra. Velkommen til visningen av dette innslag. Vi har tatt noen drastiske valg i klippen, men det har blitt et mer seriøst og et bedre innslag, vil jeg påstå. Jeg får ikke opp. Men det er kabel. Overgang fra HDMI til Lightning. Jeg sjekket en kabel der. Det kommer ikke der. Nei. Dere filmer det her? Hvorfor er det alltid med å filme når vi kluder og kladrer? What the fuck? Vi skal være med å klippe dette også, ok? Så får vi se da om Ivan og Sergej noen gang kan lykkes her i livet uten doping. Den satt. Det blir jo best når proffene gjør jobben, vet du. Stopp en halv. Har ikke jeg sluttet i NRK?